Snurrer du til de? Nei, han myser jo. Der var hun. Hei. Ja. Hun Minnie freser litt, men... Ja. Hun ligger bare stille og ser på, altså. Følger etter. Er du like hes som meg, Bella? Godt tegn. Lever for å si hvor hun er, og... Minnie. Freser du på Minnie, da? Det er Teddy, da. Det er jo Minnie. Er det så ille med deg? Er det så ille? Vil du ut? Det blir for mye stress for deg. Ja, Bella. Tusler på sofaen. Sånn. Alt rotet vårt. Jeg slipper den ut hodet her, kanskje.